I Oslo. Bomdrama I regjeringa fortsetter. Det har vært en høydramatisk dag I norsk politikk. Bare for en snau halvtime siden, cirka kvart på fire, så vi Siv Jensen, FRP-lederen, sette seg I regjeringens sorte bil og kjøre ut av portene her I Glasis gate. Kjell Ingolf Ropstad, Trine Skei Grande har også forlatt statsministerens kontor. Dermed har vi fått den bekreftelsen som vi hele tiden har jobbet ut ifra, at det har vært samtaler om en løsning på bomkrisa hos Erna Solberg her på SMK. Hva de har blitt enige om de har blitt enige om noe som helst, det vet vi lite om I øyeblikket. Vanligvis er det nå en situasjon at man ønsker å forankre en eventuell løsning eller sondere om det mulig å finne en løsning tilbake I partiorganisasjonene. I så fall så kan det bli møter I stortingsgrupper og landsstyrer utover ettermiddagen. Fra Fremskrittspartiet hold får vi vite at dette ikke forhandlinger, men samtaler. Og dermed så fastholder de den holdning de har hatt hele tiden om at forhandlingene avsluttet fra Fremskrittspartiets side. Dette jo, skal vi si, politisk feinschmeckeri, en spissfindig måte å si at man ikke ved forhandlingsbordet, men når man nå sitter sammen og snakker om bomkrisen, så det jo vanskelig å kalle det noe annet for oss fra utsiden. Disse samtalene, da, for å bruke det litt mildere begrepet, de har pågått I hele dag, I hele formiddag. Vi vet at statsminister Erna Solberg og venstreleder Trine Skei Grande de avlyste sine programposter I dag. Ryddet plass for å finne en løsning på det som har blitt et stort drama som utspiller seg for åpen scene. Statsminister Erna Solberg var ikke til stede da kongen samlet sitt råd til statsråd på slottet I dag. Det blir tvert imot Siv Jensen som ledet det møtet. Kjell Ingolf Ropstad hadde også fritak fra møtet I statsråd. Trine Skei Grande og Siv Jensen var begge med på regjeringslunsjen I regjeringens representasjonsbolig og har også tilbrakt flere timer sammen I dag. Og det naturlig å tenke at bompengene og denne tilspissa situasjonen som særlig oppstått mellom Venstre og FRP var tema under disse samtalene. Så hva det de diskuterer nå? Hvor det stridens kjerne ligger? Jo, oppsummert og I sin essens så handler det om det mulig å senke bompengene inn til de største byene, uten å støtte an mot det som vært Venstres hovedpoeng, nemlig å sikre at man ikke får trafikkvekst inn I byene. Fra FRP så sier de jo at det har jo ingen hensikt å begrense trafikkveksten hvis man får den veksten ved nullutslippsbiler, da har det ingenting å si for klima. Men fra Venstres perspektiv så handler det også om arealbegrensning inn I byene og ikke minst lokal forurensing. De opplever at Granavolden-erklæringen som ble lagt frem I januar setter klare begrensninger for hva man skal gjøre med trafikkveksten. Det skal være et nullvekstmål. Vi husker jo fra helgen at Siv Jensen kalte inn sitt landsstyre til å behandle en såkalt skisse som vi vet har vært ført I pennen, ikke minst av folk I Høyre og miljøet rundt Erna Solberg. Denne skissa ble akseptert av landsstyret, men Siv Jensen satt I ettertid foten bestemt ned for nye forhandlinger. Nå har vi gått rundt I ring, sa hun. Vi har snakket om dette her I flere måneder over hele sommeren, og nå må vi sette strek. Det ble ikke akseptert av Venstre og Kristelig Folkeparti som sa at vi kan jo ikke slutte å forhandle om en løsning. Det går jo ikke an å veta og si at man har en avtale når de andre partene ikke med på den. Og så tok det hele en ny vending på onsdagen, som vi husker, da Venstre hadde sitt gruppemøte og vedtok fire bomkrav som Aftenposten var først med å omtale, men som Dagbladet også fikk bekreftet I går. Bomkrav som satte sinne I kok langt ned I rekkene I FRP. Dagbladet snakket jo med kilder som sa at dette urimelig og overraskende. De sa at Venstre nå I ferd med å posisjonere seg for en exit fra regjeringen. Det ble avvist av åpne Venstre-kilder som uttrykte overfor Dagbladet at nei, vi har til hensikt å fortsette I regjering. Og tvert imot antydes det fra Venstre-rekkene at det FRP som forbereder sin uttreden. Og det jo da
i like sterk grad avvist fra kilder i FRP. Så der står saken. Spørsmålet er nå om statsminister Erna Solberg er nødt til å velge mellom hvilket parti hun vil ha med seg videre i regjering eller ikke. En høyst uvanlig situasjon som det så å si mangler presedens for i norsk historie. En fortsatt så tror nok de fleste kildene at sannsynligheten er størst for at det blir presentert en enighet i dag. Og da, eller altså en enighet, om den blir presentert i dag er enda mer usikkert. Så hva kan en sånn enighet bestå i? Det blir jo selvfølgelig bare spekulasjoner, men på en eller annen måte så må statsministerens kompromissløsning forene hensynet til klimapartiet Venstre med det, hensynet til det selvtitulerte bilpartiet FRP, og det har jo forhandlingene så langt i sommer vist at har vært svært vanskelig. Så det har vært en høydramatisk dag i norsk politikk, helt opplagt. Det har vært lange samtaler også inne hos statsministeren. Spørsmålet om de har kommet nærmere noen løsning har vi ikke svaret på nå. Det eneste vi kan si er at vi følger situasjonen utover ettermiddagen og kvelden her på Dagbladet.no og kommer tilbake så straks vi vet noe mer. Så takk for følget, og takk for at du hørte på denne kjappe nyhetsoppdateringen fra Dagbladet TV.